Ja, nå er du i Narvik i Sjomundalen, og hva syns du om plassen her? Det syns jeg er en fin plass. Ja. Den ligger langt utenfor Narvik, og, og de første gang der syns jeg at for jeg har vært her over mange år. Jeg har kendt Vera, som driver stedet her i mange år, og jeg har kommet her en eller to ganger om året gjennom flere år. Og jeg syns det er koselig å komme her hver gang. Ja, men det er jo bra. Hva du liker best da? Ja, det er mange ting jeg liker godt her, fordi jeg syns det er et veldig veldrevet sted, og det er veldig orden. Der er ikke en krok hvor det ikke er kostet, og hestene har det ordentlig, og Vera sørger for at allting er på stell alltid, og det syns jeg det er imponerende. Ja, det er bra. Men med tanke på hestehold og sånt, hva syns du er viktigst? Hva legger du mest vekt på når du holder på med hester der du bor? Det er en av grunnene til at jeg liker å komme her. Det er at der er utrolig mange unge ryttere, og der er alltid noen nye unge ryttere når jeg kommer, så der er en god rekruttering her på stedet også. Der er litt forskjell på å komme her nord i Norge, i Narvik, enn der er mange andre plasser. Fordi det er ikke fordi rytterne ikke har ambisjoner her. Alle har ambisjoner om å lære noe om hest, og håndtering av hest er litt flinke til. Og de vil gjerne utvikle seg som ryttere også. Men når vi tenker ofte, jeg tror hvis vi spør mange ryttere nede hos Oslo, litt rundt Oslo og på Østlandet og på Vestlandet, litt mer de sentrale strøk om hva det vil si å utvikle seg med rytter, så tenker de at vi skal opp i høyere klasser. Der er ikke så mange konkurranser her oppe, og der er heller ikke så høye klasser i de alltid til de konkurranser. Så her rider vi ikke bare for at vi har som ambisjon å komme ut og vinne store stevner. Men de vil gjerne utvikle seg med rytter allikevel, og vet du hva, det gjør de. Der er mange her som rider veldig bra, og som er flinke til å håndtere hester, som har en fornuftig innfallsvinkel, og koser seg med hest, selv om de utvikler seg. Og der er heste her som faktisk begynner å gå, både i dressur og i sprang, faktisk høye klasser. Som jeg blir imponert når jeg kommer og ser et fremskritt, og der er noen ganger et helt år imellom jeg er her. Det varmer mitt hjerte litt, fordi jeg syns at nettopp det der med at de driver med hest fordi de syns at ridning og omgang med hest, og de har en litt annen innfallsvinkel på den måte. Den daglige trening er veldig viktig for dem, og så videre. Og der er det jo i noen konkurransemiljøer, der mister de motivasjonen hvis det ikke er en konkurranse rett rundt hjørnet som de kan strebe etter. Og så har de ikke så mye lyst til å ride. Det er ikke tilfellet her. Og det syns jeg er en god innstilling, som man burde ha skrevet enda mer om i bladet og så videre, og forklaret litt rundt i hele Rytter-Norge, fordi det syns jeg er bra. Ja, og så tenkte jeg å spørre litt da om måten du trener hestene dine på. Hva legger du vekt på da? Ja, det er mange ting å legge vekt på. Jeg underviser om mange unge ryttere. Og det som ligger meg på hjertet med unge, det er at de lærer rett og slett å behandle hester ordentlig. Og det her, det høres jo så fint ut når man sitter og sier det, men det kan fint la seg gjøre. Og jeg håper også at jeg selv har gjort det, selv om jeg kanskje har bommet litt en gang iblant, selvfølgelig i min egen karriere som rytter. Men det at man kan ride konkurranse litt på hestens premisser også, og lære å ha respekt for hesten og omgås heste på en god måte, og rige heste sånn at man ikke skal sitte og krangle med heste. Ja? Fordi ofte når vi begynner å krangle og småslås med en hest, så er det jo litt i frustrasjon over at vi ikke får ting til, og høyst sannsynlig sitter og gjør noe feil. Så hvis man har, selvfølgelig skal man ha selvtillit når man rider, og spesielt når man skal være sprangrytter. Selvfølgelig skal man ha en porsjon selvtillit, men man skal også ha en del ydmykhet og så si, når hesten ikke forstår hva jeg vil, så må jeg stikke fingeren i bakken og kanskje skride en omgang og tenke om hva det er jeg driver med her. Og så finne en ny innfallsvinkel. Og det ligger meg veldig på hjertet å snakke om det i alle plasser jeg kommer. Fordi det der med å ha respekt for hesten og behandle dem ordentlig, det er også det der gir ride gleden. At man liksom føler, og det tror jeg alle toprytter føler, at deres gode heste, det er heste som de elsker høyt.
og elsker at komme ind og møde det i stallen og give en gulerod og snakke med ind i stallen. Og, altså den, det forhold til en hest, det skal man have, for ellers så tror jeg ikke, det bliver godt nok. Det er faktisk noget af det vigtigste, synes jeg, jeg har formidlet, når jeg rejser rundt og holder kurs. Ja, du instruerer jo en del, men du reiser jo ikke til så mange klubber. Men hva er det viktigste du tenker på når du instruerer da? Ja, det er nødvendig det, jeg sier her, at man liksom lærer å ha respekt for hesten og behandle den på en fornuftig måte. Nu har vi akkurat lidt færdig med en sprangtime nu her, og ved at gøre klar til, at vi skal hoppe lidt mere i morgen. Og der var nogle unge ryttere her, at vi som lærer de der unge ryttere at ride i en god balance, og sætte ordentligt på hesten, sådan at de selv sætter i balance og så videre. Og det, selvom vi har nogle fejl af stil konkurrencer i Norge, så synes jeg ikke helt, vi er kommet langt nok med det. Altså der er især andre nationer, som har kæmpe succes, som er kommet længere på det område. Også i måden, hvad er det egentlig, vi bedømmer, når de kommer ind? Det er ikke altid det spørgsmål, om vi bare har de fine hvide handsker og en fin sløjfe i håret. Det er ikke en skønhedskonkurrence. Det skal ligesom være lidt ridning imellem hindrene og sådan nogle ting. Og der skulle vi kanskje efter hvert have uddannet nogle dommer og have haft noget snak rundt alle de professionelle om, hvad er det egentlig, vi gerne vil med de unge ryttere. Fordi det er jo ikke altid, de unge ryttere, de skal ride akkurat ligesom toprytterne gør. Der er jo en lang proces og mange trappetrin, man skal gå. Og så videre, før man kommer der. Så fortsat så synes jeg, at de har lidt for mye med, at de skal ride og vinde deres toprytter på et lidt for tidligt tidspunkt. Sådan at vi ligesom hopper lidt over nogle trappetrin, og kanskje også ikke altid behandler hesten fair nok på den. Ja, det er grundlag. Ja, men på vegne av Hest 360 så vil jeg bare si tusen takk. Det var bare hyggeligt. Ja.